Andrea cruise ship. Verschulden. Die Sonne. Litet. Kayın böyle. Neydi bu o kadar? Şöyle. Ne yapın? Sitter ute i regnet, ja. Ja. Skal du syne oss frem litt i Moss, da? Ja, jeg har tatt film av båten nå. Så sier du det sjokk og løgneri. Og i hvert fall dialekten, tror jeg, er tysk. Der har vi bålet. Ja, det var store flammer.
Jag håller måten av elva åpen nu då, eller åpnar ni senare? Nej, jag är inte säker. Där var bålet tänt.